Hva er Moseloven, og hva er hensikten med Moseloven? Hvorfor måtte Gud sende Moseloven før han kunne sende Jesus? Gjelder de 10 bud i dag? Hvordan er Moseloven forskjellig fra Kristi lov? Og er Gud annerledes i Det gamle testamentet enn han er i det nye? Gode spørsmål. La oss dykke inn i Guds ord. Alright, Guds pakt med Israel, gamle pakt, Sinai-pakten, Moseloven, kjært barn, kjært og kjært, har mange navn. Vi har sett på massevis av pakter i Bibelen. Vi har sett på fundamentene, eller Guds pakter med verden, som også er fremdeles gjeldende i dag, bortsett fra pakten i Eden, pakten med Adam og Noah, fremdeles gjeldende. Og så har vi på Guds pakter med Israel. Først var det Abraham, og så deretter var det land- og David-pakten, og nå er det da Mose, eller Sinai-pakten. Hvorfor skal vi lære om pakter? Bibelen sier at hvis roten er hellig, så er altså grenene det. Det vil si at dette treet, disse greinene på dette treet, det springer ut ifra en rot. Roten er gammeltestamentet, paktene som er bygget på, som blir podet inn på, som vi får sevje ut ifra. Om noen av grenene blir brukket av, det er selvfølgelig da jødene, som ble, noen av jødene som ikke anerkjente Jesus som Messias, de ble da brukket av, og du som var av et vilt oliventre i stedet for et edelt, edelt er Israel, vilt er heidningene, og du som var vilt oliventre ble innpodet blant dem, og sammen med dem fikk del i roten og sevjen fra oliventre. Vi tar del i velsignelsen fra paktene, som står, dersom hedningfolk har fått del i jødenes åndelige goder, så skylder vi også å tjene dem med. Det er altså vår plikt å tjene dem med de materielle goder. Så derfor må vi lære om paktene. Jeg har også snakket om at vi er bygget på apostlenes og profetenes fundament, og refererte til paktene tidligere. Ikke nødvendigvis, men det er også riktig, men i hovedsak så snakker det om hva de bygget, hva Guds ord, og det de kommentarer, altså nytestamentlige brevene, og det de gjorde, og Jesus selv er hovedhjørnesteinen. Disse versene tjener dette enda bedre, mener jeg. Og så var det det at djevelen, han setter spørsmålstegn med Guds pakter, derfor er det viktig å vite om dette. Ok. Paktene som Gud inngår i Bibelen, det er da disse. Vi ser at to av de har betingelser, og åtte av de er betingelsesløse. Og ja, vi skal nå se på den gamle pakt, og i neste video skal vi se på den nye pakt. Viktig å vite med paktene i Israel, det er faktiske, bokstavelige pakter, og innholdet må tolkes bokstavelig. Paktene er evige, de blir ikke begrenset eller forandret på grunn av tid eller noe som helst. Gud har talt, han er trofast, vi kan stole på han. Betingelsesløspakter blir ikke opphevet på grunn av Israels ulydighet. Det ligger i Guds natur at han er betingelsesløs, akkurat som han med jødene, også med oss. Paktene faller ene og alene på Guds trofasthet, og derfor må deres fullstendige oppfyllelse forventes. Disse paktene ble laget med et bestemt folk, nemlig Israel. Det står at de som er israelitter, dem tilhører paktene og løftene. Vi var utestengt fra Kristus, fra Israels borgerskap, fremmede for løftets pakter. Ja, flere vers på det. Nå skal vi se, vi er nå i serien hvor vi skal se på Guds pakter med Israel. Vi så først på Abraham, deretter land- og David-pakten, og nå er det Sinai-pakten. Oh yeah! Slutt, nye pakt i neste video. Her ser vi tidsutholdningene og pakten med Adam, Noah, Abraham. Så ser vi at det er tre elementer fra Abrahams løfte om for Abraham. Et land og et stort folk og en velsignelse. Og så ser vi at disse blir utbytt i de tre ulike paktene her. Egentlig fire, fordi gamle også forløperen for den nye. Vi har et land, en ettervelsignelse, et land, et velsignelse. Først så vi pakten på med Abraham, deretter så vi på landpakten, deretter så vi på en ett, og nå er vi på velsignelsesaspektet av Abrahams pakt. Så, som vi ser her sånn, så er det da først ut fra Abraham, og så, men før vi kommer til nye pakt, så skal vi gjennom den gamle. Så, men den gamle pakt er altså på den greinen her. Den blir omtalt som den første pakt og andre pakt. Andre pakt er en ny pakt, så disse to er det første og andre. Okay.
Velsignelse. Oh yeah. Så, her har vi det sånn at den delt inn I Moseloven og Nytestamentet, Nye Pakt. Første del og andre del. Først det Hamashiach ben Josef, så det Hamashiach ben David. Josefs sønn, Davids sønn, lidende tjener, herskende konge. Men nå skal vi snakke om Moseloven. Guds pakt med Moses. Betingelser. Her det betingelser. Dette ikke en betingelsesløs pakt. Og så legger vi til velsignelse. Yay! På denne trappen vi har. Andre Mosebok, dere har sett hva jeg gjorde med egypterne, hvordan jeg bar dere på ørnevinger og førte dere til meg. Derfor, om dere nå virkelig vil lyde min røst og holde min pakt, hvis dere gjør det, da skal det være min eiendom fremfor alle, for hele jorden min. Det skal være et kongerike av prester for meg og et hellig folk. Så ser du, det betinget. Dersom dere gjør det, så skal dere. Og Moseloven jo... Noen mener at det kapittel 19-24, hvor det ble oppsummert, men andre mener at det alle, altså andre Mosebok 20-5. Mosebok 28, alle disse budene, kontinuerlig. Ja. Så kom Moses og fortalte folkene alle ordene fra Herren og alle lovbudene, de svarte med en røst og sa, alle ord som Herren har talt skal vi gjøre etter. Han skrev ned alle Herrens ord. Og han sendte noen unge menn av Israels bort dit, de bar en brennoffer og slaktoffer av okser som fredsoffer til Herren. Moses tok halvparten av blodet helt til karene. Her ser du også det med prinsippet med blodoffer. Og han leste høyt. Alt det Herren har talt skal vi gjøre etter og lyder. Det alt for mye for meg å lese opp disse fire bøkene. Så dere kan lese selv. Dette paktens blod, den pakten som Herren har opprettet med dere på alle disse ord. Så på en måte så kan det virke som at det snakker om de fire kapitlene, fem kapitlene, men så det flere bud som blir gitt kontinuerlig. Så det jo veldig mye I Moseloven, la oss oppsummere. Første aspektet at det masse lover, 613. Det velsignelser dersom de holder den, forbannelsen dersom de ikke holder den. Det 248 ting du må gjøre, 365 ting du ikke skal gjøre. Rekkefølgen sånn her. Gud gir deg noen lover, jødene bryter de lovene. Gud gir deg flere lover, jødene bryter de lovene også. Gud gir deg enda flere lover, men jødene bryter de lovene også. Og til slutt så sier Moses at, vet du hva, jeg skjønner alle greia deres, dere får ikke til. Men en dag så skal dette skje at Herren I Gud skal omskjære ditt hjerte og din etterkommers hjerte, så du elsker Herren din Gud av hele ditt hjerte og hele din sjel. Så han sier at det nødvendig med en forandring for at du skal få leve. Punkt 2. Det betinget pakt som vi snakket om. Hvis dere lytter nøye til Herren vår Guds røst og gjør det som rett hans øyne, hvis dere legger til øret hans bud og holder hans lover, da skal jeg ikke legge noe på noe av det sykdom som jeg la på egypterne. For jeg Herren, han som helbreder dere. Så... I love Israel. Punkt nummer 3. Blodoffer ble lagt til. Sjelen til kjøttet I blodet, og jeg har gitt dere til dere på alteret, for å gjøre soning for dere sjeler, for det blodet som gjør soning for sjelen. Og blodsoning betyr ikke å fjerne synd, men å dekke over. Dette ordet atonement, det å dekke over et dekke. Det peker frem mot Jesus. Alt peker frem mot Jesus. Man må lese Bibelen kristologisk. Blodet til dyrene dekket dem, mens Jesu blod fjernet syndene. Hebreerne sier at disse offringer ligger hvert år I en påminnelse om synder. Det ikke mulig at blodet av okser og bukker kan ta bort synder, men det kan Jesus. Halleluja, så vi kan være vasket rene. Punkt nummer 4, det var dietrestriksjoner. Instruksen I pakten med Noah ble innsnevret enda mer. Og her litt skrivefeil, ser det ut som. Dyr måtte ha klover, og de måtte tygge drøv. Fisk måtte ha både finner og skjell. Vedrende fugler var ikke råføre tillatt. Av insekter var det bare en type gresshoppe som ble tillatt å spise. Ja. Og ikke minst det med svin var ikke sånn at det også skulle ikke spise. Og det ganske smart, fordi nå I Norge så det sånn at
hver eneste gris som blir slaktet, den sender de inn nyrene for sjekk, for å se om det det niktriner? Det sånn, det et sånn kjøttetende sykdom eller et eller annet som ikke blir, som farlig for mennesker da? Så sånn sett var det veldig smart av Gud å si at du ikke skal spise svin blant annet. Men i Norge så det helt trygt å spise det, for alt blir sjekket. Så kos deg. Grill, spare ribs og fullpakke. Og spise ribbe på julaften. Hvis du har tro for det. Hvis ikke, så gjør du det ikke. Utvidet dødsstraff. For jødene så la loven den la til en dødsstraff for andre synder som avgudsdyrkelse, utroskap, forbannelse av Gud, forbannelse av foreldre, bryte sabbaten, utøve hekseri, witchcraft, med fler. Så hvorfor var det nødvendig? Hvorfor var det slik at du skulle ha dødsstraff for dem? Vi må bare stole på Guds godhet i det. Se for eksempel på det med at hvis noen hadde gått veldig, veldig dypt inn i synd, så tvang Moseloven Israel til å drepe det mennesket, utrydde de fra folket. Og det tjente i hvert fall to ting. Det ene, det skremte de andre fra å gjøre det, og holdt dem i sjakk. Men for det andre så rydda de ut mennesker som har blitt, hva om de har blitt så, gått så dypt inn i synd, at de har fått såpass mye herredøve over dem, at det ville da, hvis det ble tillatt, så ville det dominert og infiltrert hele folket, slik at det vanlig gjør helt avskyelige, forferdelige ting. Og til slutt så ville ikke Gud hatt noe folk. De ville utrydde seg selv. Så det var for nettopp at han kunne sende Jesus. Vi må bare stole på Guds godhet, at det er han som er god. Så disse tingene her sånn, var rett og slett for å skåne folket, at de skulle overleve lenge nok til at Jesus skulle komme. Noe i den duren der. Så ja. Det er forferdelig, men sånn var det. Omskjærelse. Sinai-pakten bekreftet på ny denne praksisen med omskjæring. Men ikke av samme grunner. Under Abrahams pakt var omskjæringen paktens tegn, og det var bare obligatorisk for jøder. Under Moseloven var omskjæringen en måte å underkaste seg Moseloven, og det var obligatorisk for alle jøder, men også for hedningen som ønsket å bli del av Israels borgerskap. Så han gjorde det strengere og strengere. Derfor advarte Paulus de galatiske troende at hvis de holdt omskjærelsen, ville de være forpliktet til å holde hele loven og ikke bare det budet. Fordi det pekte på at de måtte underkaste seg Moseloven. Ok. Punkt nummer 7. Paktstegnet, det var sabbaten. Og bare for å kaste ut her, vi kunne gått dypt inn i det samme med sabbat, men for det er så mange som er så opptatt av det, men sabbaten var ikke en ordning fra skapelsen av, den kom først med Moses. Første Mosebok 2:13-1-3 sier kun hva Gud gjorde på den dagen, men det er ingen befaling til at vi skulle holde sabbaten der. Ordet sabbat ble heller ikke brukt i skapelsesfortellingen, og den dagen i uken ble kun kalt den syvende dagen. Fra Adam til Moses var det ingenting som tilsa at noen holdt sabbaten. Gud satte en rekke krav til menneskeheten i de tidligere paktene, men han nevnte han ingenting vedrørende sabbaten. Jobbs bok for eksempel handler om en mann, en Guds mann, før Moseloven kom. Boken nevner masse forpliktelser han hadde overfor Gud, men det å holde sabbaten var ikke en av de. Sabbatsoverholdelse begynner med Moses i 2. Mosebok 16, og blir gjort til en del av Moseloven i kapittel 20. Så ja. Hensikten med loven. I forhold til Gud, så var det det å åpenbare hans hellighet og rettferdighet. I forhold til Israel, så var det at Israel skulle være et separat folk, holdt hellig sett ut fra de nasjonene, og å tjene som en skillevegg mellom hedninger og Guds pakter. Først skal vi se på første punkt, åpenbare Gud og hans hellighet. Jeg er deres Gud, dere skal hellige dere, og dere skal være hellige, for jeg er hellig. Derfor skal dere være hellige, for jeg er hellig. Står det også, han gjentar det samme, dere skal være hellige, for jeg, Herren, deres Gud, er hellig. Det var en av hensikten med loven. Gud er hellig, derfor skal altså jødene være et hellig folk. Jøde først, og så for greker. Frelsen ble kommet til jøden først, og så til greker, og trengselen kom til jøde først, og så til greker. Da kan menneskene se på Israel
og få et litt pekepinn på Gud, hvordan han er. Det ett folk i verden, det ett land i verden som Gud sier det mitt. Gud har sagt Israel mitt land. En by som Gud har sagt det sitt, det Jerusalem. Ett folk som Gud har sagt det mitt, det jødene. Så det Israel, Jerusalem og jødene, det Guds. Det tilhører Gud. Så det skal peke på Gud. Videre så gjentar dette Nytestamentet en kommentar på Gamle testamentet. Her sier han, men slik som han som kalte dere er hellig, slik skal også dere være hellig i all deres ferd, for det skrevet, dere skal være hellig, for jeg er hellig. I forhold til Israel så var det å holde Israel et separat folk. Som det stod her, at jøder kan ikke omgå samaritanere. De var satt ut og annerledes omgikk ikke med resten av verden. På samme måten som det kan peke frem mot oss nå, vi skal ikke ta del i verden, vi skal også være et hellig folk, vi kristne. I forhold til hedningene så var loven en skillevegg som hindret hedningene ta del i Guds pakter med Abraham. Gå det videre. Her står det, husk derfor at dere en gang var hedninger ved fødsel, slike som ble kalt uomskårende av den som har navn etter den omskjærelse som er gjort på kroppen med hender. Husk at på den tiden var dere utenfor Messias, utestengt fra Israels borgerskap og fremmede for løftets pakter. Dere hadde ikke noe håp og var uten Gud i verden. Men i Kristus Jesus er dere nå som var før langt borte, kommet nær ved Kristi blod. Han er vår fred, han har gjort dem begge til ett, disse to, både hedningene og jødene. Og han brøt ned skilleveggen som sto imellom. Dette gjorde han da ved sin kropp avskaffet fiendskapet, det vil si budenes lov som i forskriftene. Dette her dette refererer til loven. For å i seg selv skape et nytt menneske av de to, på den måten skape fred. Slik kunne også forlike dem begge med Gud i en kropp ved korset, og på den måten drepe fiendskapet. Så loven med Jesus, altså, før Jesus kom, så var det med skillevegg. En skillevegg, vi skal bruke musa nå, skal vi se her. Ja, en skillevegg som hindret at jødene fikk ta del i alt dette her. Men Jesus brøt den ned ved sin kropp. Videre så var det også i forhold til synd åpenbare hva synd er for noe. Det var så hensikt med loven. Det måtte skje først. Og skal gjøre syndens enda større, og for å vise at en mann ikke kan oppnå lovens rettferdighet alene, og drive en til troen. Først skal vi se på 4a. Her står det, men vi vet at alt det loven sier, taler den til den som i loven, for at hver munn skal bli lukket igjen. At de skal slutte å peke på sin egen selvferdighet, at de skal bare, ok, ti stille, de er ikke gode mennesker, de får det ikke til. For at hele verden skal stå straffskyldig framfor Gud. Siden ikke noe kjøtt blir rettferdiggjort for ham av lovgjerninger, for ved loven kommer erkjennelse av synd. Loven kom inn ved siden av for at fallet skulle bli større. Men der synden ble større, der ble nåden enda mer overstrømmende rik. Ser du det? Ved at vi prøver selv først, så ser vi at vi klarer det ikke. Så sier Jesus, ok, Jesus, jeg kan gjøre det jeg. Så er det han som får all æren. Enten så tar du, det finnes to religioner i verden. Dine egne gjerninger, eller troen på det Jesus ferdige verket. Kun to. Hvilken velger du? Åpenbare å vise hva synd er. Hva skulle jeg da si? Er loven synd? På ingen måte. Jeg lærte ikke synden å kjenne uten ved loven. For jeg hadde ikke kjent til begjæret om loven hadde sagt du skal ikke begjære. Ser du det? Først når loven kom, det da synden våkner til livet. Og vi ser, oi, vi har synd inni oss. Vi har en syndig natur i oss. Før det så var vi uvitende. Ok, den skal også gjøre synden større. Her står det at loven fremkaller vrede. Og så står det at loven kom inn ved siden av for at fallet skulle bli større. Vi kan lese hele. For også i tiden fram til loven, så var det synd i verden, men det blir ikke tildegnet før det ikke er noe lov. Likevel hersket døden fra Adam til Moses. Men loven kom inn ved siden av for at fallet skulle bli enda større. Men da synd ble stor, ble nåden enda mer overstrømmende rik. Og det er først da du roper ut for en frelser, etter å ha gitt opp i din egen kraft. Hva skal vi da si? Er loven synd? Er loven ond? Er loven dum? Nei!
Jeg hadde ikke lært synden å kjenne uten ved loven. Jeg hadde ikke kjent det begjær om ikke loven hadde sagt du skal ikke begjære. Men synden, som tok anledning av budet, vekket, virket all slags begjær i meg. For uten lov så synden død. Før loven kom, så ligger synden inne her, men den kommer ikke opp til overflaten. Jeg levde en gang uten lov, men da budet kom, da våknet synden til livet, og jeg døde. Gå rundt og si til mennesker i verden, liksom, slutt å drikke, det er jo galt å drikke. Bruk Guds ord på å liksom, sitere, liksom, alle løgnere skal ha sin del i ildsjøen, alt som er i loven. Hvis du ser på en kvinne med lyst i dine øyne, så har det blitt godt begjær med henne. Før de hører det, så er på en måte synden død, men når de hører loven sitert, så våkner synd til livet, og de blir helt gale, bare sånn, jeg klarer ikke, og da kan du gi de gode nyhetene til et menneske. Du må ha visdom, du må gi lov til de selvrettferdige, og nåde til de ydmyke, på samme måte som Jesus var, han var på to forskjellige måter. Og slik fikk jeg erfare at det budet som egentlig skulle gi meg liv, nemlig slutt å drepe, slutt å drikke, slutt å leve i hor, det endte opp med å gi meg død. Jeg klarer det ikke! For synden tok anledning av budet og lurte meg, bedro meg, og ved denne så drepte den meg. La det da stå fast at loven den er hellig, og budet er hellig og rettferdig og godt. Så loven er ikke ond. Hva er det som har det som egentlig er bra, nemlig disse budene, blitt død for meg? Nei, det er ikke loven som har blitt død, men det er synden for at den skulle klart bli tydelig og fremstå som synd. Den synden virket død i meg ved det gode budet som er gått. Slik at synden skulle bli grenseløst syndig ved budet. Vi vet at loven er åndelig, men jeg er skjødelig solgt under synden. Så her står det at det som gir synden kraft er loven. Mennesker tror at det er gode mennesker. Gi dem bergprekenen. Ti bud. Så sier de at, oi, jeg trenger Jesus. Og så kan du gi de gode nyhetene. Og da må du virkelig forsyne de gode nyhetene fullt ut. Videre for å vise at en mann ikke kan oppnå lovens rettferdighet alene. Vi leste jo egentlig alt akkurat det. Vi vet at loven er åndelig, men jeg er kjødelig solgt under synden. For det jeg gjør forstår jeg ikke. Det jeg vil gjør jeg ikke, men det jeg hater gjør jeg. Han prøver å slutte å ligge rundt. Prøver å slutte å leve i hoved. Prøver å slutte og all mulig slags synd som du tenker på. Du klarer det ikke. Det hater, det gjør jeg. Så hvis jeg gjør det jeg ikke vil, så er jeg egentlig enig at loven er god. At det er bra å slutte å drepe, bra å slutte å stjele, lyve, alle disse tingene. Men nå er det ikke lenger jeg som gjør det, men det er synden som bor inni meg. For jeg vet at i meg, det vil si mitt kjøtt, så bor det ikke noe godt. For viljen har jeg, men å gjennomføre det klarer jeg det ikke. Det gode jeg vil, det gjør jeg ikke, men det onde jeg ikke vil, det gjør jeg. Hvis jeg da gjør det jeg ikke vil, da er det ikke lenger jeg som gjør det, men synden som bor inni meg. Jeg opplever, erfarer da denne, ikke loven i meg selv, men altså denne naturregelen, denne gjentatte resultatet, at jeg som har lyst til å gjøre det gode, at det onde ligger meg for hånden. Det er det jeg ser. Jeg som vil gjøre det gode, det onde ligger meg for hånden. For jeg fryder meg i Guds lov i det indre mennesket, men jeg ser en annen lov, naturlov, syndig natur i lemmene mine, den ligger i strid med loven i mitt sinn og tar meg til fange under syndens lov som er i lemmene mine. Å, jeg elendig menneske, hvem skal fri meg ut fra denne dødens kropp? Jesus kan. Jesus skal ikke bare sette deg fri fra straffen i helvete, men også sette deg fri fra syndens herredømme over deg selv. Han kan fri deg fra det preprogrammerte legeme som du har blitt født inn i, som hater Gud, som vil gjøre seg selv til Gud, vil ikke ha med Gud å gjøre, har lyst til å ta med Gud på sin vei, hvor du går, den kan Gud sette deg fri ifra. Og det er en glorious ting. Jesus får all æren. Så jeg tjener Guds lov med mitt sinn, og syndens lov med mitt kjøtt. Videre skal det drive en til troen. Derfor er det ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus, den som ikke vandrer etter kjøttet, men etter ånden. For livets åndens lov har i Messias Jesus gjort meg fri fra syndens og dødens lov. Det som var umulig for loven å gjøre, fordi den var maktesløs på grunn av kjøttet, det gjorde Gud ved å sende sin egen sønn i syndig kjøtts lignelse, og for syndens skyld så fordømte han synden i kjøttet.
Han holdt dom, holdt straff over synden i vår kropp, for at lovens rettferdige krav skulle bli oppfylt til oss, vi som ikke vandrer etter kjøttet, men etter ånden. Ja. Og videre. Skriften har stengt alt inne under synd, for at løftet, Abrahams løfte, pakten til Abraham, skulle bli gitt til den som tror. Ok. Før troen kom, det var da Jesus kom, så ble vi holdt i varetekt under loven. Loven holdt som en slags bur. Ja. Se for deg en bjørn, som er blant en en svær saueflokk. Loven, bjørnen har bare lyst til å drepe disse sauene, bare i hans natur, spise de, vrenge de opp alle sammen. Så hva gjør vi? Vi sender den, dette buret, til å putte den inn i. Så han er inne i buret, ikke sant? Så han klarer å være rolig. Sånn. Men alle vet, hvis du åpner døra, så går han ut og tar med en gang. Hva må skje? Bjørnen må bli en ny skapning, den må dø, bli en ny skapning, må bli en sau. Da kan vi slippe han ut fra buret. Så loven holdt oss i varetekt, innestengt, med sikte på den troen som senere skulle bli åpenbart. Vi har fått Kristi tro. Jesus, for da har loven blitt vår vokter til Kristus, for at vi nå kan bli rettferdiggjort ved tro. Og etter at troen er kommet, så er vi ikke lenger under vokteren. Vi trenger ikke lenger buret. Vi har blitt ny skapning. Noen ønsker å dele loven inn i tre. Den moralske loven, den sivile loven, sosiale loven angående rettferdighet, det er likeverdighet til samfunnet. Den seremonielle eller religiøse loven, som blir utvidet i 3. Mosebok. Problemet er at 2. Mosebok 22:19-24 blander alle tre sammen, og Jakobs brev, han nevner, summerer alt opp under ett. Den som holder hele loven, men snubler i ett punkt, er blitt skyldig i hele loven. Så, ja, jeg ser på det som en svær blanding. Mulighet til feil. Men uansett så er blitt fri fra loven. Det er vel noen som mener at vi holder fast på den moralske loven, men det er vanskelig å definere den, si nøyaktig hvor de er, og sånn og sånn, og det blir en slags haug med suppe, og det blir ikke akkurat gode nyheter, det blir, ja, jeg vet ikke om vi skal peke mer fram mot Jesus, for det er en skygge, nemlig, dette er sånn, en skygge, ikke sant, hvis det er et, kanskje jeg er skygge på ansiktet mitt nå, og det lyset er sånn, kan du lære så mye utifra å se skyggen på ansiktet mitt, eller kan du lære mer å se på hånda? Det er som at, hvis en gravid dame går og tar ultralydbilder, og så du ser bildet, sånn svart-hvit bilde, sånn blurry, veldig dårlig, så bare liksom, det er på en måte loven, og så er det fysiske babyen, det er nyttestamentet. Hvorfor skal vi gå tilbake til å studere denne lille svart-hvit bildet, når vi har babyen? Hebreerne 8:7 snakker om det med at det er to pakter innenfor velsignelsesaspektet av Abrahams pakt. Dette er den første av de. Dette er i hvert fall slik jeg forstår det. At første pakt, og så andre pakt, så dette er første pakt av velsignelsesdelen. Om den første pakten hadde vært feilfri, og den aller første pakten er jo selvfølgelig da, det er jo pakten med Adam, og deretter Noah. Så der, jeg kan ikke skjønne annet at den snakker nemlig da om Moseloven. Det er det han snakker om i Hebreerbrevet her. Men det er flere pakter enn den første, det er ikke bare to pakter. Det er to pakter innenfor det velsignelsesaspektet, ja, men det er jo mange flere enn det, totalt. Da ville ikke vært søkt rom for en annen i stedet. I det han sier en ny pakt, har han gjort den første foreldet. Det som er i ferd med å bli foreldet og gammelt, er nær ved å bli borte. Ja. Nå glemte jeg å gjøre research på når Hebreerbrevet ble skrevet. For det burde jeg egentlig gjort. Men ok, la oss visst dersom det ble skrevet før år 70. Uansett, ifølge
Var det han Josefus, en historiker, jødisk historiker fra, jeg tror han levde på 200-tallet eller 100-tallet, et eller annet. Jeg lurer på om det var han som skrev ned. Ok, jødene pleide å ha et rødt en rød tråd, en sånn sytråd liksom, som de hengte utenfor tempelet. Etter at de hadde gjort på soningsdagene en gang i året, sonet for Israels synder, så hang de den røde der. For Isaiah sier at om dine synder er skarlagenrøde, så skal de bli hvite som snø. Og ifølge historikere så var det sånn at den da ble forvandlet til hvitt etter at de gjort offeret, for å på en måte vise som et tegn på at Gud har sonet deres synder, de er nå renset. Men etter at Jesus døde og sto opp igjen, så fortsatte de med ofringer. Det var en periode fra år 30 fram til år 70, hvor de kunne operere. Vel, de var jo de kunne Det var kun den perioden der hvor de kunne faktisk være De kunne gjøre det som sto i Morsloven. Etter år 70 kunne de ikke lenger det, for da hadde de ikke noe tempel lenger. Så dagens jødedom er jo ikke toratroende jøder, det er jo rabbinisme. Men uansett, fra år 30 til år 70, da fortsatte de ofringene sine. Men, og de hang denne røde tråden, men den ble ikke hvit. Så om dette peker på at det som er i ferd med å bli foreldet og gammelt, at ja, at det var på en slags periode mellom år 30 og 70 hvor jeg sier ikke at loven gjaldt lenger, men de kunne i hvert fall gå i loven, de kunne gjøre ofringer. Om det er det de siterer til her, det vet jeg ikke. Ja. Vi vet altså at loven Ok, poenget mitt her. Første pakten, er det noe feil med den? Nei. Morsloven kommer fra Gud, men det er ikke loven som er problemet, men jeg selv. Så vi er problemet. Loven er ikke feilfri, vi er. Derfor måtte Gud komme og deale med problemet på nytt. Jeg som et menneske er slave under synden. Så rettferdiggjørelsen, loven er ferdig. Vi vet at alt det loven sier, det sier den til den som er under loven, for at hver munn skal bli lukket igjen, og for at hele verden skal kunne stå skyldig framfor Gud. Derfor blir intet skjød rettferdiggjort ved lovens gjerninger i hans øyne. For ved loven så kommer kunnskap om synd. Men nå er Guds rettferdighet blitt åpenbart uten loven, som også loven og profetene vitner om, nemlig Guds rettferdighet som kommer ved Jesu Kristi tro, til alle over alle som tror. Nå har troen kommet. Jesus har kommet. Nå er vi ikke lenger under loven. Det er ingen forskjell, for alle har syndet og kommer til kort når det gjelder Guds herlighet, og de blir rettferdiggjort vederlagsfritt av Hans nåde, ved forløsningen som er i Kristus Jesus. Han har Gud stilt fram for å være en soning ved troen på hans blod. At troen på Hans Jesu blod er godt nok for deg, for å kunngjøre sin rettferdighet angående forlatelse for de synder som er gjort tidligere ved Guds overbærenhet. Jeg sier igjen, for å kunngjøre sin rettferdighet i den nåværende tiden, så han kan være rettferdig og gjøre den rettferdigheten som tror på Jesus Kristus. Hvor er da vår ros? Den er utelukket. Hvilken lov? Gjerningens lov? Nei, ved troens lov. Det er en høyere lov med troens lov enn gjerningens lov. Det er sånne mennesker som bare vil gjøre, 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 gjøre. De kom til Jesus. Hva skal vi gjøre for å gjøre Guds gjerninger? Jesus sa, dette er den gjerningen du skal tro på han som Gud har sendt. Det er en høyere vanskelig greie å tro på det som står her, for vi har mer lyst til å peke på våre egne gode gjerninger, vår egen selvrettferdighet. Derfor trekker vi den slutning at mennesket blir rettferdiggjort ved tro uten lovens gjerninger. Kristus har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse. Ja, poenget mitt her, vi har blitt rettferdiggjort ved troen, vi er ikke lenger under loven. Videre, vers på dette, Messias har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse. I det han ble en forbannelse for oss, for det står skrevet, forbannet er det hver den som henger på et tre. For at Abrahams velsignelse skulle komme til hedningefolket i Messias Jesus. Nå har vi tatt del i Abrahams velsignelse her, som er alt dette her. Velsignelsen er jo her sånn, men også Abrahams løfter. Med et fysisk land skal vi ta del i, og stort folkeslag. Ved troen kunne få ånden som har blitt gitt løftet om. Ja, de ti bud. Her har vi de ti bud.
Og her har vi de skrevet inn i gamle testamentet, og 9 av de 10 bud blir sitert i det nye testamentet. Sabbaten er ikke nevnt i det nye testamentet. Det er bare at kom til meg dere som skal, få, skal du få hvile. Mine åk er ganger med byrde er lett. Vi har kommet inn i hvilen vi som klarer å tro. Den sabbaten var en skygge som pekte på Jesus Kristus. Så, ja. Det kan du lese selv, det blir alt for mye hvis jeg skulle slutte opp. Men det er flott. Og her står det, loven har bare en skygge av de kommende goder, ikke selve tingenes egen skikkelse. Og, så med andre ord, loven, det peker fram, det er ikke selve greia, det peker fram mot Jesus. Og alt vi leser skal leses om Jesus. Her står det, Jesus begynte, etter Jesus å døse opp igjen, han begynte fra Moses og fra alle profetene, utla han for dem, for, fra alt det som er skrevet om han, i alle skriftene. Så alle skrifter kan vi lese om Jesus i. Så, i forhold til loven, gjelder den dag i dag? Og vi har nå blitt rettferdiggjort ved tro. Det leste vi da, ikke sant? Det kan du lese massevis av nyttighetsmantet selv. Galaterbrevet, Rombrevet, Kolosserne. Hele nyttighetsmantet. At vi blir rettferdiggjort ved tro. Spesielt romerne. 3, 4, 5, 6. Så er det den moralske delen fra loven. Hva er det største budet i loven? Jesus sa, du skal elske Herren i Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og all din forstand. Dette er det første og største budet. Men et annet er like stort, du skal elske neste som deg selv. Det sa Jesus er det største budet i loven. Så oppsummerer hele loven og profetene henger på disse to budene. Ok. Dette blir gjentatt gang på gang i Bibelen. Derfor alt det dere vil gjøre, vil at mennesket skal gjøre for dere, skal også gjøre mot dem, for dette er loven og profetene. For dere søsken blir kalt til frihet. Bruk bare ikke friheten som en anledning for kjøttet, men tjen hverandre ved kjærligheten. For hele loven er oppfylt i ett ord, nemlig dette, du skal elske de neste som deg selv. Og dette ble nevnt flere ganger i gang, skjønte jeg. Bli ikke noen skyldig uten det å elske hverandre. Den som elsker sin neste har oppfylt loven. Forbudene, du skal ikke drive hor, du skal ikke slå ihjel, du skal ikke stjele, du skal ikke vitne falskt. Du skal ikke begjære og hvilket annet bud du skal være. Blir alle sammenfattet i dette ord, du skal elske din neste som deg selv. Kjærligheten gjør ikke noe ondt mot sin neste. Kjærligheten er altså loven oppfyllelse. Jakobs brev, hvis dere virkelig oppfyller den kongelige loven etter skriften, du skal elske neste som deg selv, da gjør dere det rette. Så gang på gang blir oppsummert. Men så kom Jesus med et nytt bud. Gir jeg dere at dere skal elske hverandre? Slik jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre. Dette er det nye budet. Et nytt bud, aldri introdusert før. Jesus modellerte kjærligheten og viste oss hvordan kjærligheten ser ut. Av dette skal dere forstå at dere er med disipler, om dere har kjærligheten til hverandre. Disippel. Jesus har lagt sin natur inn i oss. Vi kan vandre slik som han vandret. Hans ånd, hans kjærlighet lagt helt på innsiden av oss. Og da skal vi elske hverandre slik som Jesus elsket. Og da viser vi hvem vi er av. Han gjentar dette her også. Dette er mitt bud. At dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere. Å elske sin neste er ikke noe nytt. Se for eksempel 4. Mosebok 19, 18, 34 og 5. Mosebok 10, 19. Her siterer jeg det. Du skal elske neste som deg selv. Så hva er det, nytt? Hva er det som er nytt da? Jo, det som er nytt er at vi skal elske slik som Jesus har elsket. Det er det nye. Og er det dette de snakker om når de snakker om Kristi lov, mon tro? Bær hverandres byrder, oppfyll på den måten Kristi lov. Kristi lov. Ikke Mose lov, men Kristi lov. Paul snakker også om det en annen gang. For jødene er blitt som en jøde, så jeg kan vinne jøder. For den som er under loven er jeg som en som er under loven, for at jeg kan vinne som er under loven. For den som er uten lov er jeg som en lovløs, uten å være lovløs utenfor Gud, men er i Kristi lov. Så jeg kan vinne den som er uten lov. Han har blitt alle ting for alle mennesker. Kristi lov. Så det kan enten bety
prinsippene som Jesus selv levde etter. Budet om å elske som oppfyllelsen av hele loven. Det kan også referere til alt det som Jesus lærte som en ny lov som erstattet Moseloven. Men disse tre overlapper, så man trenger ikke å skape skarpe forskjeller. Den siste oppfatningen, nemlig at det alt det som Jesus lærte, det den nye loven som erstattet Moseloven, virker imidlertid mer sannsynlig, siden Paulus kjente Jesu lære godt, og han satte Kristi lov som en kontrast til Moseloven. Men vi alle henger sammen på en måte. Hvis vi skal elske slik som Jesus elsket, så henger vi sammen også med hva han levde etter, hva han sa. Ja. Filipperne 2 nevner også dette her. La dette sinn være i dere som også var Messias Jesus, han som uttømte seg selv, tok på en tjeners skikkelse, han fornedret seg selv, ble lydig til døden, ja til døden på korset. Jesus er en lidende tjener som ble spottet og sett på som ynkelig. Det er også vi nå. Senere kommer Jesus som en herskende konge, da skal vi også herske sammen med han. Da blir det annerledes. Vi har Kristi sinn, står det. Jesus kan putte sitt sinn inn i oss. Fått det ved troen på han. Jesus har blitt vår visdom og rettferdighet fra Gud. Ja, nå ble det rart her, men 1. Johannes snakker også om dette her med Kristi lov, om at vi skal elske slik som Jesus elsket. På dette vet vi at vi har lært ham å kjenne om vi elsker hans, holder hans bud. Den som sier «Jeg har lært ham å kjenne og ikke holder hans bud» er en løgner, og sannheten er ikke i han. Men den som holder hans ord, i han er i sannhet Guds kjærlighet blitt gjort fullkommen. Ved dette vet vi at vi er i han, og her kommer det. Den som sier at han blir i han, han skylder også selv å vandre slik som han vandret. Så i Filipperbrevet og i 1. Johannes brev refererer til at vi skal elske slik som Jesus elsket og vandre slik som han vandret. Søsken, det er ikke noe nytt bud jeg skriver til dere, men et gammelt bud. Jesus sa at dette er mitt bud. Som det er for begynnelsen av. Det gamle budet er det ordet jeg fikk høre for begynnelsen. Johannes var en av disiplene. Han ville hørt at Jesus sa dette her sånn. Dette er mitt bud, at jeg skal elske hverandre slik som jeg elsket dere. Så er det viktig å vite dette her. Esekiel sier at jeg skal gi dere et nytt hjerte og en ny ånd i deres indre. Du kan ikke elske slik som Jesus elsket. Du har ikke i din natur, men ved troen på Jesus Kristus på evangeliet, så kan hans natur ta boen i deg, og da vil hans kjærlighet flyte ut ifra deg, gjennom relasjonen med Gud. Jeg skal gi deg en ny ånd i deres indre. Jeg skal ta steinhjertet ut av kroppen deres og gi et kjøtthjerte i steden. Jeg skal gi dere min ånd i deres indre, og jeg skal gjøre det, så dere vandrer etter mine lover og holder mine dommer og gjør etter dem. Så det er Gud som gjør dette her verket i oss. Vi har det ikke i oss selv. Det er han som skal gjøre det, og det er han som får all æren. Her står det at Guds kjærlighet er blitt utøst i våre hjerter ved den hellige ånd som ble gitt oss. 2. Korinter. Han som også gjorde oss dyktige til å være en tjenere for en, til å være tjenere for en ny pakt. Ikke bokstavens pakt, men åndens pakt. Det er han som gjør det. Han gjør oss dyktige. Det er Gud som virker i dere, både det å ville, men også det å fungere for hans vilje. Så sier han, dette er en pakt jeg skal slutte med Israels hus etter de dager. Jeg skal legge min lov i deres indre og skrive den på deres hjerter. Så loven har blitt lagt ned i våre hjerter. Så, vi har blitt rettferdiggjort ved tro, fri fra loven. Og den moralske loven har også blitt skrevet på våre hjerter, at vi kan elske med en ny natur. Det var Moseloven. Nå skal vi snart over på den nye pakt, endelig. Pakten med Abraham, ser vi dette trappetrinnet her igjen. Landpakten, pakten med David og Sinai-pakten, og deretter en ny pakt. Eller, vi kan også se den overskriften her sånn. Så nå er vi endelig ferdig med første steget, første pakten på blessing, og nå skal vi ut på den nye pakt. Så, dette her blir spennende, folkens. Nå kan vi endelig komme til det Guds stuff.
Bop, da, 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 bop